Fjernsynet er det fineste tekniske instrument som mennesket har skapt. Året er 1954. Publikum på Egertorget i Oslo venter spent på eventyret. Sverige og Danmark har allerede hatt fjernsyn i mange år, men her i landet har politikerne holdt igjen. Nå har Stortinget gitt klarsignal til at NRK kan starte med rent tekniske forsøk med fjernsyn. Men faren for misbruk må vi alltid være på vakt imot. Den nye teknikken virker skremmende, og det er mye å bekymre seg for. Hva vil konsekvensene bli av fjernsynet? De var redde for at det skulle ta for mye tid. Altså at folk ble sittende og sett på fjernsyn uten å gjøre det de burde gjøre. Trass skremselspropagandaen, i 1957 bestemmer Stortinget seg for å åpne døra for fjernsynet. Rundt 150 personer eier sitt eget apparat. Det er ingen grunn til å være redd fjernsynet. Det er jo i virkeligheten et merkelig eventyr som nå møter oss. Stortinget har gjort vedtak om fast fjernsyn i Norge, og et eget fjernsynhus må bygges på Marienlyst. 19. november 1958 griper kringkastingssjefen spaden, og klangen av det første spadestikk går gjennom radio utover landet. Det bygget som settes opp nå er bare midlertidig, og skal bli verkstedfløya i det nye fjernsynshuset. Frem til nå har fjernsynet holdt til i et studio på 45 kvadratmeter, og trenger mye mer plass nå som det er klart for prøvesendingen. Begeistringen var jo stor, at de altså faktisk kunne sitte og se at det var noe som beveget seg på en bane hjemme i stua. Og så skulle vi jo gjerne vise flagget da, til den nasjonen som vant. Det viste seg at flaggstengene de sto slik at vi ikke kunne se dem. Og da var det altså at vår sjef da, Otto Nes, med sin vanlige oppfinnsomhet, løste dette ved at han da hadde funnet ut at nede på Viking Hotel, hvor alle land bodde, der var det da bordene utstyrt med en rekke små nasjonalflagg med snorer og greier. Så når kampen var ferdig, så satte vi da en lyskaster på dette miniatyrflagget. Og en vifte. Så tente vi lampa og satte på vifta, og flagget fylte hele skjermen. Flott. Det er ei hektisk tid. Det er 13 ansatte i fjernsynet, og det trengs mange flere hender. NRK ansetter folk og gir dem opplæring. Noen sentrale personer har gått på kurs i BBC eller hos dansk fjernsyn, og noen har praktisk erfaring fra USA. Men de fleste må lære underveis. Helt klart det at vi var den stygge andungen. Vi var noe som den respektable NRK-gjengen, radiogjengen, ikke hadde noe særlig sans for. Jeg husker et av våre første møter i den nyetablerte fjernsynsavdelingen, hvor blant annet kringkastingssjef Fostervold skulle være til stede. Vi skulle diskutere en del om ressursfordeling. Det har jo alltid vært en slåsskamp, og er det fremdeles. Og til slutt så må jeg ha irritert Fostervold så mye at han dundret neven i bordet, og så skrek han ut. «Jeg skal si dem det, Disen», sa han. At hvis noe menneske kjøper fjernsyn i dette landet, underforstått at det trodde ikke at noen kom til å gjøre, så er det i hvert fall ikke for å se underholdning. Men underholdning blir en viktig del av fjernsynet, også i det nordiske samarbeidet Nordvisjonen. Og dermed knyttes også NRK til det europeiske fjernsynsnettet. Nordvisjonen som hilser dagen den bør. Nordvisjonen som enda nå. Altså, OL i Squaw Valley kunne ikke sendes direkte, så vi sendte over en filmfotograf, Arild Nybakken. Når det gjelder dette med internasjonal filming på sånne arenaer, så hadde jeg ingen erfaring. Det var nemlig et amerikansk selskap som hadde filmrettighetene til Olympia-filmen. Det visste ikke jeg. Så jeg møtte jo stadig gorillaer som spurte hvem faen jeg var. Hva du gjorde her med sånt utstyr. Så sier jeg, ja, nei, jeg er bare på tur, jeg liksom sånn. Det må spille litt dum da, ikke sant? Men da Cooperen Johansen kom under 16 minutter på 10 000 meteren, det ble filmet av meg av et kamera som jeg måtte dra fram fra frakken, sveive opp
og ta, sånn. Og så ned igjen, sveive, og ta, ta, ta. Klar, gå! Så den rullen som er i dag, med kuperen som løper over, det er det jeg som har tatt. Ulovlig. Og siste runde går altså for Knut Johansen, som nå kommer til å sette en ny verdensrekord. 43, 44, 45, og han går i mål der. Og så får han jubelene mot seg, og tiden er altså 15, 46, 6 på min klokke. Sensasjonen er et faktum, og Oddvar Foss hyrer inn en svensk lydmann sånn at han kan intervjue seierherren med lyd. Det stoffet vi fjernsynsmessig, altså billedmessig, fikk fra USA, det måtte jo da flysendes. De som virkelig er nysgjerrig på resultatene må derfor høre på radio eller være til stede selv, for filmopptakene når ikke skjermene i Norge før etter minst ett døgn, ofte mer. Men fjernsynet lager også direkte sendinger i prøveperioden, og en av dem er blitt stående som en klassiker. Allerede i prøvetiden, april 1960, så sendte vi den fjerde nattevakt av Johan Falkberge. Ja, der er det Gunnhild. Hun kommer og ber for seg. Gunnhild. Så det er altså det du heter? Den fjerde nattevakt gikk da direkte i studio, og det var spennende. Det var veldig spennende. Jeg var i studio, eller i nærheten av studio hele tiden, den såkalte verkstedfløyen. Og det var ikke noe stor plass å håndtere et så komplisert stykke på. Her arbeidet vi da i to små studier. Og så startet vi det ene som var klart, og så rygget vi det andre mens det første produserte. Og på den måten så klarte man å overføre denne teaterforestillingen som en sammenhengende sending for første gang og antagelig også siste gang i NRKs historie. I august 1960 er det mulig å se fjernsyn over store deler av Østlandet og Vestlandet. Og så kommer 20. august, den store dagen. Det var jo en veldig høytidelig dag. Vi hadde kongen der. Men jeg husker en liten detalj. Og det var, jeg fulgte kongen bort til hans bord. Og så stilte han seg opp bak bordet, og så sa han, «Det er jo skrivebordet mitt», sa han. Så var det en av våre folk som kjente han som var bestyrer på Oscars Hall. Og der dro han ut, og så fikk han låne det skrivebordet, så kongen følte seg hjemme. Jeg vil håpe at norsk fjernsyn vil makte sine oppgaver og gjøre livet bedre og lykkeligere for alle i vårt kjære fedreland. Med disse ord erklærer jeg fjernsynet åpnet for ordinær drift. Og dermed er vi i gang. Etter at de offisielle pliktene er over, får kongen omvisning, mens feiringen fortsetter på skjermen. Om et øyeblikk setter vi over til Folketeatret, der vi får underholdningsprogrammet. Startskuddet går. Store solister, berømte kunstnere og verdenskjente ensembler kommer på besøk nettopp til dem når de skrur på deres apparat, sånn som jeg gjør nå for å treffe igjen Harry Douglas og The Deep River Boys. Hallelujah, hallelujah, come ye sinners gather round. Hallelujah, hallelujah. NRK sender hele 8 timer i uka og vinner folkets hjerte. Nå er det solgt 20 000 fjernsynsapparat i Norge, men tallet vokser fort. Mye fortere enn noen hadde trodd.